Fy faen! Dette her er bare helt magisk. Alle opp på bordene, den stemningen her gjør meg gal. Jeger, bom og leder, hosen langren skimer i det sal. Solen steker her og alle klikker etter DJ Dan. Øl, øl, øl på afterski. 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 Hei! Sjekk nå! Skal dra en Indy 360 Ollie Kickspin med krogumsvist med bannabrettet til Kjetil! Skal du være med, folkens? Ja sitten käturi yksin. Saa ottaa jos maksaa. Riittävä. Oikein. Oikein. Oikein.